Oi, helvete! Var det jævla kaldt, gutter? Få deg buksen. Få dere buksen. Få deg buksen selv, homo. Få dere buksen. Simen fryser noe jævlig. Nei, jeg flytter. Slå! For helvete. Nei, jeg kødder. Nå kødder jeg. Nei, bare nå. Simen er sjokk. Så du, Brille? Ja, jeg så. Jeg har det på tape. Har du potet? Her er poteten. Poteten. Jeg gidder ikke sånn som det der hvis jeg skal bli sånn en slåsskjempe. Han ble slåsskjempe. Akutt 40. Han ble akutt 40. Jeg filmer. Du. Ikke mye. Banner, idiot! Helvete. Det reagerer jeg faen ikke. Jeg hyller det. Og jeg filmer det. Feiler jeg, Simen? Feiler meg, for faen! Hva feiler deg, da? Du står og kødder, for faen. Du står og kødder, for faen! Du står og fryser for meg på en helvete fitt av! Du, ta på litt tjukkere trus neste gang. Ja, Simen. Vet du hva, det der gidder jeg faen. Du er fin, du, Simen. Ja, vet du hva? Hva da? Det der flipper. Hva er det som er sur for? Du var med på det selv. Må du passe på å ikke snuble i brystvortene dine. Var jeg med på det at jeg står her og fryser som barn? Hiver deg uti der, for faen. Skal du hive meg uti der? Jeg står jo der, din forbannede klovn! Oi, skal du bli sint da, nå? Oi. Simen. Faen, jævla nisse. Skal du bli sint da, Simen? Hæ? Problemet ditt? Forbannede klovn. Problemet ditt, Simen? Problemet mitt, det? Hva tror du problemet er? Det står jo her for fryser. Står jo kødder. Står og kødder for meg. Står i basen her, for faen. Jeg synes det var litt tidlig, for faen. Ja, men jeg tror jeg synes det var forbannede tidlig å stå der, da. Herregud, jeg står her og kødder, for faen. Tror du jeg synes det var så forbannet tid å stå der, og så kommer disse klippene oppi der. Som faen. Åja, tenk hvis du hadde gjort det samme, da. Du har faen meg stått her og faen meg brukt øye på deg selv. Tenk hva er det, mann? Hva er det for bann? Ta nå faen meg en jakke din, mann. Simen, du er ikke dødd. Du har ikke hatt hypothermia. Ta med oss. Helvete, steik den jævla granen da, for faen. Ta nå faen meg den glidelåsen her, da, for faen. Vi står her og syter. Forbannede jævla idiot. Ja, du må kutte ut. Ta igjen glidelåsen. Så tror du det hadde vært forbannede vittig hvis det var du? Ja, da vet jeg. Slutt deg med forbannede. Hvor er telefonen min nå, da? Du må jekke det ned. Hvor er telefonen min nå, da? Hva er det, Simen? Den ligger nedi der, for helvete. Ja, jeg finner den, da. Han finner den fortsatt. Fylle angst! Forbannede tider, da. Fylle angst! Det har vært mye tidligere hvis du hadde hatt deg. Se på Det hadde vært telefonen. jævla tider hvis jeg hadde stått i jævla baret som du hadde skubben over, for du står fullt påknet, for faen. Ja, telefonen min. Jeg har hyllet det! Telefonen min. Helvete, det kan du. Du er bannet spiller. Hæ? Jeg har ikke... Det har en telefon. 85 Ja, så 28 ringet han, jeg. 96 25. Det er da faen ikke tidlig i det hele tatt. Jeg hyllet det. Ja, det trenger ikke ringe. Remin ringer. Jeg har jo bare vært og...